Da beklager jeg, men heldigvis oppdaget jeg fort at lyden manglet, men nå skulle den være på plass. Vi starter med oppgave ikke gjennom godt, oppgave Porech. Og den oppsummerer også dette med inntjeningsbasert metode. Og det jeg har sagt til nå, det er at her er viktig å stable tallene korrekt. Dere har mye informasjon, har all informasjon i oppgaven, så gjelder det å bruke den korrekt i forhold til modellen. Og det som er her, det er at vi har altså oppgitt et regnskap, årsregnskap, og så har vi oppgitt en del tilleggstall. Og dem trenger du alle sammen for å beregne verdien gjennom den modellen vår. Og i tillegg til regnskapet så har du da årlig investeringsbehov, og du må også ha årlig behov for, når det gjelder økning av arbeidskapital. Hva er arbeidskapital for noe da? Kortsiktig gjeld. Oppmålsmiddel minus kortsiktig gjeld, arbeidskapital. Og den vil også øke, for det er klart at, hvis du for eksempel har økt omsetning, så må du regne med at du har økt binding i varelaget. Sant? Har du økt omsetning, så må du regne med at du har økt binding i kundefordringen, som er følge av salgsveksten. Så man må forutsette det også. Og så har vi da gitt to multipler for andre selskap i bransjen, og that's it, det er det vi trenger. Det er det vi trenger for å gjennomføre analysen. Og ser vi nå på analysen, så ser da den sånn ut som det her. Det er den dere akkurat fikk på papir foran dere, som ligger da under løsninger på nettet i Fronter. Og det dere starter med da, det er tall fra årsregnskapet, fra resultatregnskapet. Inntekter minus kostnader gir da EBITDA, altså det vil si driftsresultat før avskrivning på 1300, og så må du da trekke fra avskrivningen i siste ledd, og så får du 822 i EBIT, eller samme som driftsresultat. Og legg da merke til at når du da beregner skatten etterpå, så beregner du den som 28%, hva har vært brukt her? Jeg antar at oppgavegiver i år vil bruke 27%. Og hvis man skal følge skjelutvalget, så kan de om to år bruke 20% kanskje. Det får vise seg. Men i alle fall, dere bruker, husk bare å beregne den skatten her av 28% av EBIT-en. Og da får du NOPLAT, Net Operating Profit After Tax, er det noe sånt? Og da får du på en måte det altså driftsresultat etter skatt. Så plusser vi på igjen avskrivningen, fordi at de gir, for det du skal beregne her, egentlig en kontantstrøm, så plusser på dem, og så må du da trekke fra investeringsbehov og økt kapitalbehov, som følge av økning i arbeidskapital. Altså, det er bare å bruke, det er ingen vanskelig formel, du tar bare beregnet driftsresultatet, beregner 28% av det, plusser på andre poster med likviditetseffekt, må da plusse på avskrivningene, for de har ikke likviditetseffekt, de har vi jo trukket fra her oppe, og vi skal nå frem til en kontantstrøm, og det gjør at vi må plusse dem på igjen her, og så må vi trekke fra kapitalbehov fra de øvrige, og da får vi 633 som kontantstrøm. Og den bruker vi da til å beregne NRV-en, og det vi gjør da er å ta de 633 her, og her er forutsatt vekst, da ganger vi med 1,025, og så deler vi på avkastningskravet minus veksten. Den formelen har vi brukt mye før, altså det står jo forklart nederst her da. Tar de 633, forutsetter vekst, det vil si at vi øker med 2,5%, og så deler vi på avkastningskravet minus veksten, og da får vi 8,653, som det vi kaller for enterprise value, det vil si at det er verdien av selve drifta. Det er virksomhetsverdien, eller enterprise value. Jeg skal etterpå vise dere litt sammenhenger her, for å oppsummere. Men beregner først enterprise value, og så plusser vi på bankinnskudd, og så trekker vi fra rentebærende gjeld, og da får vi egenkapitalverdi. Da får vi egenkapitalverdien på 7,093. En enklere variant her, det er avkastningsverdi. Og nå har jeg laget oppgaven sånn at dette er enkelt, og altså vi får samme svaret også når vi bruker den da.
Avkastningsverdien, den jo da beregnet av hele virksomheten, også inkludert finansinntekter og finanskostnader. Og det vi gjør der, det å ta årsresultatet som er gitt i oppgaver. Den var lenger nede her. 517 står det der. Jeg har bare brukt 516 av en merkelig grunn, men det spiller ingen rolle. 516 eller 17, ganger med 1,025, og så deler på den samme avkastningskravet minus vekst, og så får vi 7,061, altså relativt likt da. Hadde vi brukt 517 der, så kanskje det har kommet enda litt høyere. Men det litt sånn avrundingssaker her. Ja, den her skulle egentlig vært tatt bort. Den her var sånn, den siste streken der. Det er den her oppe dere trenger. Så det beregner de to metodene der. Eller bruk de to metodene, avkastningsverdi og NRV-verdi. Og her ser vi at det gir samme resultat, ca. 7 millioner, eller 7000. Men så står det at du skal beregne verdien på mest mulig forskjellige måter, så langt, så godt du kan, var det det stod. Foreta en beregning, så grundig analyse som mulig. Og her har vi oppgitt da to multipler. Og da bruker vi dem også, og prøver å foreta noen beregninger av det. Og det som vi gjør her, det som er litt dumt at jeg kanskje peker dit opp, så vi har nesten sett med det her å gjøre det. Det som vi gjør her, sant, det at vi, altså selskapet vårt, det står i Origo, men det heter jo Porridge selskap her. Hvis vi beregner den ene multiplen som er oppgitt er EV over EBIT, altså Enterprise Value over EBIT. Og hvis du beregner den for vårt selskap, så består den da av Enterprise Value, som er gitt deg nede på 8653, og så deler du på EBIT-en på 822. Sant? Du tar 8653, som er Enterprise Value, delt på EBIT-en på 822, og da får du at vårt selskap er EV over EBIT, altså den multiplen, den er 10,53. Så sier man det at hvis vi sammenligner med selskap A nå, så hadde de en multiple på 10,75, det vil si den multiple for selskap A, den var 1,02 i forhold til vårt selskap. Altså den er litt høyere. Og det vi sier her da, det er at hvis vårt selskap skal være like mye verdt som selskap A, så tar vi vår EBIT og så ganger opp som om den hadde samme EV EBIT som selskap A, og da ville Enterprise Value for vårt selskap ikke være 8653, men 8832, for vi ganger med 1,02. Altså det vil si at vi har en EV EBIT på 10,53, så sier vi at hvorfor skal vi ha noe dårligere enn et sammenlignbart selskap? Da sier vi at da må vi også justere opp vår expenditure enterprise value, slik at vi får samme forholdstall, multiple, som det sammenlignbare selskapet. Og da ser vi at vi, i stedet for å få 8653 som enterprise value, hvis vi skulle hatt samme multiple som dem, så ville vi hatt en enterprise value på 8832. Og så trekker vi fra rentebærende gjeld og pluss på bankinnskudd, og så får vi et verdiestimat for egenkapitalen vår på 7272. Gjør vi samme operasjon for selskap B, som også har en multiple, den er lavere enn vår, så da må vi på en måte den trekke ned da. Men hvis vi da hensyntar et gjennomsnitt av disse to her, så får vi at vår verdi er 7067, altså egentlig det samme. Og grunnen til det er jo ganske enkel da, at vi får cirka det samme, for i sammenligning med to selskap, som ene ligger cirka 0,25 over oss, den andre ligger cirka 0,25 under oss, og da får vi akkurat det samme. Sant? Det er jo derfor det er sånn her da. Og så gjør vi det samme dersom vi har brukt PE da, som multiple analyse, så ser vi da at hvis vi beregner PE for vårt tall, så er jo den P1, den er hvor er den? Price earnings, prisen vår, det er jo den 7093 som er egenkapitalverdien.
egenkapitalverdien på 7093. Og over hva er earningsen da? Hvordan kommer vi fram til P1 her? Jo, det er prisen på 7093. Og hva er earningsen da? Det er årsresultatet, ja. Bottom line. Så hvis dere tar 7093, som er egenkapitalverdien her, og så deler på årsresultatet, hva var det igjen da? 5,17, ja. Så tipper jeg at dere får ca. 13,73. Men det er viktig å skjønne hvordan beregnes av tallene her, men nå har jeg tatt den, og jeg tok også den forrige grundig. Du tar prisen her, deler på earningsen. Earningsen er sluttresultat for tjeneste per aksje, altså bunnlinja i finansregnskapet. Og da ser vi at det selskapet her har en price earnings på 13,37. Også her har vi to sammenlignbare selskap. Den ene har en earning som er litt under, og den andre har en som er litt over, men i snitt så veier de opp hverandre. Og da gjør det samme her. Hvis vi har et selskap som har en lavere earnings enn oss, hvis vi skulle ha en price earnings lik til selskapet, så ville verdien av vårt selskap være 6,717 i stedet for 7,093. Men så er det et annet selskap som har en høyere price earnings enn oss. Og hvis vi skulle ha lik price earnings som dem, så ville selskapet ikke vært 7,093, men 7,492, altså 7,093 gange med 1,06. Altså vi justerer opp vår egenkapitalverdi med den med hva den ville vært dersom vi hadde samme price earnings som det sammenlignbare selskapet. Hvor finner disse price earningsene henne? Hva er liksom price earnings i markedet? Jo, det er bare å gå inn i Dagens Næringsliv, og der er det kolonne som heter price earnings. Og da tar du den type selskap som er i den samme bransjen som vårt selskap. Dette er metoden. Den er ganske teknisk, men man må vite hvor ting hentes fra og hvordan ting beregnes. Men det er ikke noe hokus pokus, men du må kunne det. Det er jo akkurat her er så fort gjort å være blank eller å kunne komplett. For det er bare snakk om å kunne oppbyggingen. Og det er sånn inntjeningsbasert metoder er. Et spørsmål? Viktig å vite hvor tallene kommer fra. Du trenger alle tallene, og det er ikke noe sånn hokus pokus, men du må vite hvordan du stabler disse tallene for å få fram kontantstrøm, og så hvordan du bruker kontantstrømmen til å beregne NRV og avkastningsverdi. Goodwill da? Ja, der står det, om vi tilbake til oppgaven, det står at forutsett at markedsverdien på anleggsmidler er 2600, at markedsverdien på omløpsmidler var 3500. Se bort fra USA skatt på anleggsmidler, da en forventes å ligge langt fram i tid. Og her står det at anleggsmidler er 2600, ja, og markedsverdien på omløpsmidler var 3500. Og da ser vi anleggsmidler her, en ganske bra merverdi. Det står bokført til 2080, og den er 2600, ja, litt rann. Og markedsverdien på omløpsmidler var 3500, de står da bokført til 3120. Ok, da må vi beregne merverdi i anleggsmiddelen, og merverdi i lager. Men det her, på en måte, her forventer jeg, her tar jeg bare en relativt grov beregning av substansverdien. Og nå skal jeg komme tilbake til hvordan dere går fram litt grundigere. Jeg skal ta det nå. Her er en litt sånn grov oppstilling. Og så står det vel at du skal se bort fra USA-skatt. Skal vi se, hva står det? Se bort fra USA-skatt på anleggsmiddel, da forventes ligge langt fram i tid. Altså jeg har bare tatt en forenkling for deres skyld. Sant? For at den ligger langt frem i tid, bare se bort fra den, det står i oppgaven, at dere skal gjøre. Så da kan dere gjøre det, og da er det bare å beregne også, men beregne USA-skatt på reserven i varelagret.
Den skulle da i prinsippet vært neddiskontert ett år, men dere har vel ikke noe avkastningskrav for USA-skatt eller latensskatt. Står vel ikke oppgitt i oppgaven, tror jeg. Og det er klart en for den, det avkastningskravet her, som er oppgitt her oppe, det er avkastningskrav på kontantstrømmen. Og det er noe annet enn avkastningskrav på latensskatt. Den har jeg vanligvis brukt 6% på, da, for det er egentlig den avkastningskrav brukes der, det er egentlig netto rente på kassekredit, altså på en måte etter skatt. Netto rente på kassekredit etter skatt, og den er en del lavere, og derfor ser jeg at det vanligvis er bruk i oppgaven 6%. Her har jeg ikke oppgitt noe i hele tatt. En student som da skulle vært, og det kunne kanskje også vært tatt med i sensforledningen, som skulle vært virkelig skulle tatt en litt sånn feinschmecker informasjon her, det at den da kunne sagt at egentlig så burde den her utsatt skatten på varelagret vært neddiskontert ett år. Her er den beregnet som 28% av 380, tippa jeg. Men skulle egentlig vært neddiskontert ett år, men vi har ikke noen avkastningskrav når det gjelder latensskatt. Men det er jo, ja. Men det gjør i hvert fall at beregningen her blir enkel. Da beregner dere en substansverdi på 5314. Og når du da sammenligner det med den inntjeningsbaserte nåverdien, eller verdien, så er differansen goodwill. Altså verdier som ligger i foretaket, men som du ikke finner igjen i balansen. Men på grunn av at de har et konsept, eller hva det måtte være, det har vi gått gjennom hva goodwill kan være. Eller de har en kundeportefølje, eller en posisjon i markedet, som gjør at det eksisterer en goodwill. Dette her var en enkel nåverdiberegning. Vi har jo også tidligere vært borti litt mer, vanligvis er substansverdiberegning litt mer omfattende enn det vi gjorde her, for nå tok jeg bare enkle forutsetninger. Og dere kjenner sikkert igjen den substansverdiberegningen her, med det som vi tidligere har gjort knyttet til merverdianalysen i konsern. Akkurat samme vi gjør, ta utgangspunkt i bokført egenkapital, plusser på merverdi minus latensskatt, bygninger, merverdi varer minus latensskatt. Og det her har ikke kanskje presisert sånn tidligere, som tidligere, men hvis du ikke får dette eksamen, så altså, poenget er at den essensielle kolonna her, det er kolonne B. Kolonne B. Kolonne A tar jeg med bare som en sånn pedagogisk mellomstasjon på veien, fordi at kolonne A, det viser jo momentan beskatning, hva som vi ville sitte igjen med dersom vi forutsatte at merverdiene i selskapet, i bygg og varelager, ble realisert nå. Altså hvis vi på en måte realiserte disse verdiene og betalte skatt av den merverdien momentant, altså i dag. Og det er jo det som dere er vant med å gjøre i merverdianalysen i konsernregnskap, sant? Det er for å ta med den parallellen til det dere har lært fra før. Så A er egentlig bare en sånn stykke på veien til det mer teoretisk korrekte som kommer i kolonne B. Men det forutsatte altså en momentan beskatning av merverdiene. Det vil si, som om du selv bygger i dag med en merverdi på 16 millioner, realiserer de 16 millionene og betaler skatten momentant i dag. Tilsvarende på lager, det er en merverdi på 1 million. Hvis du skulle betalt den momentant i dag, så måtte du betalt 270 000. Men så vet du, det er liksom kolonne A. Men så vet du at du trenger ikke betale den skatten med en gang. For et varelager så vet du at hvis du selger varelager nå, altså et varelager, vanligvis så selger du jo det i løpet av kort tid. Hvis du overtar et selskap med en merverdi i et varelager, så vet du at i løpet av kort tid så vil det varelageret bli realisert. Det er jo, et varelager skal jo bare ha en måned eller to. Så den merverdien blir realisert, men så vet du også at selv om vi selger den la oss si, hvis du selger den merverdien på varelageret nå i desember, da, så vet du at skatten på det, den slipper du å betale før om et år. For det er etterskuddsskatt på aksjeselskap. Så du vet at 270 000 blir litt lavt, du må neddiskontere med et år,
254,717. Her var prosenten knyttet til skatt 6%, så neddiskontert med 1,06. Og så vet du også det at når det gjelder bygninger, så er det voldsomt, du tar det voldsomt hardt i hvis du forutsetter at du må betale skatten på en merverdien her og nå. Altså hvis du solgte bygget her og nå, så vet du at den merverdien, så vet du at du slapp jo egentlig å betale den skatten med det samme. Du kan vente et år eller lenge før den skatten kommer til uttrykk. Og da har vi en egen nåverdiformel, og den må du ikke kunne, som gjør at du beregner den skatten. Og det er egentlig den tapte skatten, altså økt skatt, skattefradrag som du går glipp av, fordi at du kjøper selskapet som har en bokført verdi på denne driftsbygningen, som er forskjellig fra markedsverdien. Så du går glipp av en avskrivning som du ville ha fått tak i dersom du kjøpte bygget til markedsverdi. Så det er egentlig en nåverdi av den tapt skattefradrag som følger at du kjøper bygget eller selskapet med bygget i stedet for å kjøpe bygget direkte og inn på en egen saldo og kunne saldoskrive for det høyere beløpet inkludert merverdien. Og da ser dere at det er en ganske dramatisk reduksjon her når vi bruker nåverdiformelen. Vi går fra 4.320.000 til 1.080.000. Så en ganske dramatisk nedgang ved å bruke den formelen, ser dere. Når det gjelder nåverdien eller skatten på lagret, så ser vi at den nedgangen er mye mer, mindre. Det er bare en liten nedgang på noen få tusen, mens det er mye mer knyttet til anleggsmiddel. Og hvis dere nå får dette til eksamen, så er det kolonne B som dere bruker. Det er det som er korrekt, teoretisk korrekte, og jeg har vært på kurs også i høst, og det er liksom det man snakker om. Den kolonne B, egentlig. Kolonne A har jeg som sagt, det var noe jeg har tatt med som et sånn pedagogisk steg på veien for å komme til kolonne B. Så har du også en kolonne C. For det er enkelte som sier at den skatten du går glipp av, den ligger så langt frem i tid likevel, at du kan sette den nåverdien av den skatten du beregner til null. Og jeg har tenkt på det også, diskutert med andre. Noen praktikere gjør det, men jeg tror det er litt for hardt og ta vel hardt i og se bort fra den. Så mitt råd er at liksom den kolonnen som teller her, det er kolonne B. Er det greit? Bruk kolonne B. Kolonne A er et pedagogisk steg på veien. Kolonne B er det som er teoretisk korrekt og som ofte er brukt. Man kan nok av og til forhandle seg nærmere C, men du kan si hvor man legger seg mellom B og C vil ofte da være en forhandlingssak, men jeg tror nok utgangspunktet for diskusjonen vanligvis være kolonne B, så det er på en måte det som er fasiten her da, for å si det sånn. Ok, da har vi tatt litt av så her, men også er det også viktig at da goodwill, det er jo differansen, akkurat som dere gjør i en konsern merverdianalyse knyttet til konsernregnskap. Goodwill, det er differansen mellom substansverdien som du regner og avkastning, eller den inntjeningsbaserte verdien. Sånn som vi akkurat viste i forhold til Porec. Så goodwill er forskjellen mellom inntjeningsbasert verdi, det du på en måte er villig til å gi for selskapet, og substansverdien. Og har dere informasjon, når det gjelder substansverdi, har dere informasjon om avkastningskrav på utsatt skatt, eller avkastningskrav på utsatt skatt, hvis det er oppgitt, så bør dere neddiskontere. I tilfelle med Porec så var ikke den oppgitt, eller der ble det sagt at du skulle se bort fra utsatt skatt knyttet til driftsmiddelen eller bygg, og så sto det også at du sto det ikke oppgitt noen avkastningskrav, så da måtte du bare bruke momentan beskatning av det varelagret. Men har du oppgitt det, så beregn nåverdi, for å si det sånn. Og den formelen her, den må dere huske, hvordan den tapte latent skatt, som vi kaller det, hvordan den beregnes. Så er det en annen sak som er litt viktig for å få forståelse mellom ulike metoder. Sånn, satt med en sånn beregning av det. Altså, når vi bruker analysere inntjeningsbasert metoder,
så tar vi utgangspunkt i driftsresultat. Altså finansregnskapet er jo driftsresultat pluss finansinntekter minus finanskostnader minus skatt, og da får vi årsresultat. Altså, det her er resultatregnskap. Regnskapet, det offentlige, og så har vi da her borte ulike verdibegrep av selskapet. Skal vel helst ikke være et sånn strek mellom der. Det skal være så gjett, men vi forstår sånn her. Dette er, og disse begrepene her bruker vi når vi da skal verdsette inntjeningsbasert. Og poenget da, det er at verdibegrepet, når vi bruker beregne verdi for hele egenkapitalen, hele selskapet, så er jo årsresultatet, det er jo for hele selskapet. Årsresultatet er jo etter finansinntekter, etter finanskostnader, så det er på en måte for hele selskapet, det relaterer seg til verdien av hele selskapet, med bare ikke bare driftsdelen, men også finansbiten. Sant? Og det her er jo denne her vi kaller for earnings i dette price earnings-tallet. Så når vi bruker PE, så er det på en måte, kommer vi fram til verdi av hele selskapet. Fordi at den earningsen er av hele virksomheten i selskapet. All virksomhet, også finansbiten. Men så brukte vi denne E-biten minus skatt her oppe. E-biten minus skatt. Driftsresultat minus skatt. Og hvilken verdidel av selskapet er vi da ser på? Når vi bruker EBIT-en og bruker driftsresultatet, hvilken verdidel er vi da ser på? Jo, vi ser på selve driftsdelen, altså selve selve driftsdelen. Og det kaller vi da for expenditure value, eller virksomhetsverdi. Virksomhetsverdi. Så EBIT-en og EBITDA, for den saks skyld, den er relatert til expenditure value, som er verdien av selve driften, driftsdelen. Hvilken balansepost er det som forårsaker finanskostnader? Hvilken balansepost er det som forårsaker finanskostnader? Rentekostnader. Logisk. Ja, gjeld, sant? Eller, sagt med andre ord, rentebærende gjeld, sant? Det er jo rentebærende gjeld. Som forårsaker finanskostnader. Hvilke balanseposter er det som forårsaker renteinntekter? Bankinnskudd. Og da, egentlig så er det bankinnskudd utenom bankinnskudd som inngår i driften. Altså vanligvis vil du ha en sånn liten, må du ha en lite bankinnskudd knyttet til lønn og inn og ut
sånn at det er sånn operativt bankinnskudd, så det skal egentlig ikke være med det bankinnskuddet her da. Men nå får du jo vanligvis også renta den biten da, men den likviditeten som kreves i drifta, den skal egentlig ligge i driftsresultatet her oppe. Men jeg kan godt si at det er bankinnskudd. Ser dere da sammenhengen her? Det vi må gjøre når vi da skal beregne oss fram til her, det er at vi, altså dette verdien, når vi skal komme fram til egenkapitalverdien, så er det verdien av selve drifta, pluss bankinnskudd og eiendeler som selskapet har utover, som ligger ved siden av, minus rentebærende gjeld, som da er også ikke inngår i drifta, men som er med på å finansiere drifta. Så poenget her, det er at når du bruker EBIT og nøkkertall som er på en måte uttrykk for selve bedriften, så gir det grunnlag for en EV, en expenditure, enterprise value, altså verdien av selve bedriften. Når vi da skal beregne egenkapitalverdien, så må vi der plusse på bankinnskudd og trekke fra rentebærende gjeld. Og akkurat det vi gjorde med Porets, bare for å bruke de tallene der. Altså poenget her, det er at vi har brukt en multipel knyttet til drifta. Knyttet til drifta, nemlig EV over EBITDA. Det er jo knyttet til drifta. Og da beregner vi EV-en, altså Expanded Enterprise Value. Men så ser vi at vi da må plusse på rentebærende gjeld, og plusse på bankinnskudd og trekke fra rentebærende gjeld. Sånn? Vi må ta den expenditure value-en, plusse på bankinnskudd og trekke fra rentebærende gjeld, fordi at den altså poenget er at multiplen er knyttet til EBIT og EV, som er verdien av selve drifta. Det vil si at det vi får da er enterprise value, som er verdien av selve drifta. Når vi da skal finne verdien av hele selskapet, egenkapitalverdien, egenkapitalverdien, så burde det kanskje ha et egenkapitalverdi her, altså verdien av hele selskapet, som vi plusser på bankinnskudd som de har, og som ikke inngår i drifta, og som vi trekker fra rentebærende gjeld som de har, som heller ikke går inn i drifta, men som er med å finansiere drifta, og så får du da egenkapitalverdi. Derfor ser du at der har vi altså tatt utgangspunkt i en multipel som er knyttet til drifta, og da må vi plusse på bankinnskudd og trekke fra rentebærende gjeld, og det er akkurat det vi har gjort her, sant? Nedenfor så har vi brukt en annen multipel, nemlig PE. Price Earnings multiplen. Den er knyttet til bunnlinja. Earnings er jo bunnlinja her. Årsresultatet er earningsen her. Og pricen er jo på en måte den prisen som markedet gir for hele selskapet. Og den kan du lese ut i en børsverdi i avisene. Man kan gå inn der og se børsverdien, og børsverdien er verdien av alle aksjene i selskapet, det vil si verdien av selve egenkapitalen. Det gjør at når vi får bruke PE som her, så får vi ut det vi kaller for verdiestimat, som egentlig er egenkapitalverdien, direkte. Da får vi ut den egenkapitalverdien direkte. Vi trenger ikke plusse på bankinnskudd minus rentebærende, men vi får den ut direkte. Så det er en viktig sammenheng. I læreboka så står dette nesten bare som en setning. Det står liksom at her må vi, i og med at vi her beregner verdien av drifta, så må vi også plusse på bankinnskudd og trekke fra rentebærende. Det står nesten bare i setning. Men det er bare viktig å få fram den sammenhengen. Så spurte du, Kari Mette, om en link mellom avkastningsverdi og enterprise value. Eller egentlig, ja. Uh,
en link knyttet til, til mellom årsresultat og skal se, en avstemning som, som vi manglet, men nå jeg fikk det til, for å si det sånn. Og grunnen, altså grunnen til ulikt, ulik, altså grunnen til at vi har et annet års, altså forskjellen mellom årsresultat og kontantstrøm, det har vi vært innom før. Det er jo det som vi ser her, at når vi beregner årsresultat, så er jo det etter alle finanskostnader. Det vi må gjøre her, det er å føre tilbake dem, altså det, det som forklarer det her, det er at i kontantstrømmen, så har vi ikke med finansinntekter og ikke med finanskostnader, vi har ikke med avskrivning, men så har vi da i tillegg med investering og endring arbeidskapital. Alt det her er med å forklare forskjellene. Men poenget er, og i tilfelle med preindeks da, hvor den her, hvor det ikke var vekst, så fant vi den differansen direkte. Det vil si at da fant vi en avkastningsverdi som var lik enterprise value direkte. I Porets da, vi kan godt ta den nå, så fant vi en avkastningsverdi på 7066. Enterprise value var 8653. Og den differansen, den på 1587, den har jeg da forklart lenger nede her. Og det består av de faktorene her, men det du også må trekke inn her er veksten. Altså du kommer ikke helt til null hvis du ikke forutsetter veksten. For at det vi hadde forutsatt her, det var jo en vekst på 2,5%, og da må vi ta på en måte Porets uten vekst, og så ganger vi opp her med 1,025 for å gå fra 517 til 530. Og tilsvarende på årsresultat, så har vi 116 ganger med 1,025 til 119. Og, det, og da har vi på en måte forklart forskjellen, var du som spurte etter, og vi fikk det ikke helt til der og da, så satte vi ned rett etterpå og tenkte på det. Og her ser dere hva som skaper forskjellen mellom, mellom enterprise value og avkastningsverdi, og det er jo disse faktorene der, men som også har hensyn til veksten da. Og da ser dere at de får differansen her i andre hver kolonne ligger på 1 og 0, 1 og 2, altså det er avrundings, skyldes avrunding. Den her er tatt med som siste side løsningsforslaget. Altså hvis vi går inn på løsninger som ligger i fronter, så er dette siste siden. Det er tatt inn det regnearket der. På alt sammen. Det her som står her. Og du kan bare gå inn og gjøre det for alle selskaper, men det holder ikke bare å ta differansen mellom altså disse faktorene som forklarer differansen, altså finansinntekt og så videre. I og med at du har vekst her, så må du også da hensyn ta før du sammenligner med hensyn ta veksten. Ja, så det var fort gjort når du bare kom på det. For å si det sånn. Ok. Da tar vi pause der. Da tar vi pause der. Og så tenkte jeg da at vi skulle ta og ta Glamox, se på det Glamox-case, bare for å se litt på det, og skal jeg bare si litt råd og vink til eksamen. Så er vi ferdige i hvert fall på en time til, tenker jeg. Men det er greit med pause, ikke? Ja. Ok.